ikke fått kontaktet på den lånen. Det jo Get ready for the next battle. Denne banen her vil ligne veldig på en, den der Mishima Dojo-banen, Tekken 7. Men jeg lurer på om den har Wallbreak tillegg. Jeg er ganske sikker på at han dreil just kan drive ned når det gjelder Victor. Det var nesten en comeback der. Han fikk heat engagen sin og alt, men den andre gangen begynner med en lån da. Skal du komme til den som er en kant og hit launcher? Jeg tror kanskje det. Men han ligger veldig godt i en lån, sier jeg. Jeg skal bare litt mer, for det er veldig mye som har bakka her. Oh, heat engage. Hva kan han gjøre med det? Han gjør et eller annet slag her. Han ligger der, Gabbert. Standing 4-4 eller 3-3 eller hva han er. Leroy. Ok, masse sværgreier som skjer. Hvem vet hva som skjer, men ok. Hva gjør det, Gabbert? Kom sikkert til den. Det kan være litt vanskelig å holde seg fokusert når det er så mye. Masse flashy greier som skjer. Ja, front throw. Rhythm-aktig throw. Front launch, front på veggen høy. Og takk en liten wallcomer. Dette er... Ja. Den var veldig fin. Ok, nå har han litt sånn dash bakover, dash teleport carry, ok. Det var så ut som en utrolig long range knockdown low til Victor. Ok, launch. Ikke helt enkelt launch, ikke det. Ok, på en throw, da er det ganske like på liv her. Leroy har rage. Ja, ikke Victor. For throw. Ok, 2-2. Siste runde her. Han har ikke fått kampet på den lånen. Det er jo rett og slett en bra ting for Kari. Sakker han for... Utrolig mye skade den siste hiten der. Sinnssyk kombo. Den er helt... Den er sånn grounded. Ok, skyder han. Jeg lurer på om den her, så han kan bare gå frem. Der fikk han, vet du. 3-2. Det er mye nye greier å forholde seg til med Victor. Så det er ikke så lett. Har du vært som Braille, vet hva han gjør. Ok, går for en litt mindre bane, kanskje? Jeg lurer på om denne banen er litt mindre. Uten noen forebreak eller wallbreak eller noen ting. Nå skal jeg spille, nå skal Michael ta over. Kom tilbake, som jeg sa tidligere. Hei Twitch, da var jeg på plass igjen. Vi håper at dere koser dere. Jeg så den i sidelinjen, så så jeg den insane Victor-kombon. Jeg gjorde mye damage. Gustav fra Brei. Spiller mot Kaba at the moment.
Det var ikke så jævnt nå, men rei leve med en gang. Det er jo jævlig tid. God kombo. Hattis, what's for breakfast? Nice. Dere i Twitch-chat, jeg håper at dere koser dere med Tekken 8 hjemme. Jeg er veldig interessert i chat, hva karakter dere spiller. Hey, J-boy! Kjekt å se deg! Kjempebra spilt i går. Veldig solid. Favorittmomentet mitt var når du teabagger. Då har Vrail. Han har sån ser vi allerede. Oj, perfect. Right off the bat.